enn jeg var opp dårene til den gamle, da. Klart, bakken er borte, men. Ja. Det er vinsj, vet du, Magnus. Da bruker du en motor. Som drar den løypemaskinen opp bakken. Løypemaskinen? Ja, en preppemaskinen. Det er ganske... Åja, den hopper mer enn 30, ja. Den hopper faktisk 40 meter her. Ja. Så ser jeg om det er merket nede i bakken. Se hva det står der. Thank you.